Takk, president. Takk også til utenriksministeren for en særdeles grundig redegjørelse. Og det sier seg vel ganske åpenbart selv at den kan ikke være altomfattende. Men vi er i en tid hvor det skjer veldig mye rundt oss, og hvor vi oppnår resultater på noen områder, samtidig som vi ser at på andre områder så er det tilbakeslag. Men som andre i debatten har sagt, så går verden heldigvis fremover. Men jeg vil sterkt anmode utenriksministeren når det gjelder den smule debatt om situasjonen i Adenbukta som vi har hatt i dag, at den krever at regjeringen foretar en avklaring, og den krever at regjeringen tar handling og grep. Vi ser at betydelige norske verdier også sammen med verdens handelsflåte nå blir plaget sønder og sammen, og vi ser at andre institusjoner som EU handler der vi avventer og ser det an. Så det er min forsiktige anmodning om at man nå avklarer hva slags aktivitet og støtte den norske regjeringen vil foreta seg på dette området. Det har vært brukt begrep som dobbeltstandard, vi lukker øynene og så videre. Ja, muligens så er det veldig mye i disse uttrykkene. Vi ser at et Midtøsten som delvis står i brann for tiden, forårsaker at heldigvis er det demokratiske krefter som får anledninger denne utviklingen. Man kan stille seg spørsmålet, hva kommer det av at norsk media, også norsk politikk, ikke har evnet å sett et spor av dette på forhånd? Er det i vår blindhet til manges motstand og hat mot nasjonen Israel at man ikke har sett hva som skjer i dette gigantiske kontinent, som står for verdens mest betydelige olje- og gassreserver, hvor vi ser at oligarker, emirater, andre undertrykker folk hver dag, hvor demokrati er et fremmedord, og hvor undertrykking har vært regelen. Hvor vi ser at vi delvis også fra norsk side har bidratt indirekte, ikke direkte, men til å vedvare en situasjon som har vært en slags indirekte understøttelse av en vedvarende politikk, fordi at vår motstand mot nasjonen Israel har flagget og fått spotlight mer enn noe annet. Jeg oppfattet både utenriksministerens redegjørelse og debatten i dag slik at dette blir det slutt på, at vi vil støtte de demokratiske krefter. Og det må ikke være sånn som noen sier, at demokrati tar det lang tid å utvikle, at det skal bygges sten for sten. Enten støtter vi demokratiske krefter, eller så støtter vi ikke. Her kan det ikke gis 40 års overgangsperiode, som noen faktisk gir uttrykk for også i dagens debatt.